Det som er fantastisk om som skjer nå, nå kommer det så mange bra alternativer. Ja. Nå kommer det plantebaserte kjøtterstatninger som før altså smakte kjetting, men som nå blir bedre og bedre. Og jeg driver og eksperimenterer med Petter på kjøkkenet. Ja, for Petter Stordalen, han er glad i en biff. Han er glad i en biff, og jeg også. Altså, jeg også liker kjøtt. Altså, for all del, jeg elsker kjøtt, men jeg kuttet ut på grunn av helsa og oppdaget at jeg følte meg mye bedre, så da så jeg ikke noen grunn til å fortsette å spise det. Men jeg driver og tester ut på Petter alle disse nye alternativene som jeg finner i butikkhyllene, og noen ganger så sier jeg ikke hva det er, og han tror jo nå at han spiser på servert kylling, og så er det egentlig planter tatt rett fra åkeren og fikset litt med.